Hei sånn, folkens. Jeg tenkte jeg skulle lære dere en smoke som jeg bruker egentlig hvert game, for den er veldig, veldig effektiv. Veldig bra smoke. Funker egentlig hver gang man bruker den. 10 av 10 ganger. Og det er veldig, veldig grei smoke å kunne, da. Sånn veldig basic smoke, egentlig. Så det du trenger for den smoken her, da, det er jo da selvfølgelig, det er en smoke. Det er, du må ha en smoke, ellers kan du ikke smoke. Hvis du ikke har smoke, så kan du ikke smoke. Det er viktig. Og så må du også faktisk ha en molotov. Den skal vi bruke for å line opp smoken vår. Det er veldig, veldig viktig at du har en molotov. Og så trenger du faktisk også en M249. Sånn, så når du har de tre greiene, da er du klar, ikke sant? Så tar du M249-en din, så løper du mot lang, fake lang, skikkelig fake, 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 og så hopper du opp på bilen i stedet for. Det er det ingen som forventer. Og så opp på de kassene her. Når du skal ned fra kassene, veldig viktig å sikte på den tønna. Sånn lander perfekt opp på tønna. Det gjør du hver gang. Hvis du øver deg litt, da, så treffer du den tønna veldig ofte. Så fra tønna så er det rett ned i hjørnet her, sånn. Og da på hjørnet så ser du der en sånn prikk på veggen der. Den skal vi bruke for å line opp. Stirrer vi på prikken, og så ut med siktet sånn cirka her. Og da hvis dere ser veldig nøye etter, så er det noen sånne jallaskrift her på veggen. Det betyr noe sånn, jeg tipper det betyr noe sånn I'm a terrorist, tipper jeg at det betyr. Men det er faktisk ingen som vet helt nøyaktig hva det betyr, da. Det kan bety hva som helst, egentlig. Ja, hvis dere ser veldig nøye på det der I'm a terrorist-skiltet der, sånn, ikke sant? Så ser du at det er en prikk der, sånn, på veggen. Så det vi skal gjøre, da, er at vi skal line opp M249-en vår. Tuppen av M249-en ser vi at vi liner opp den helt perfekt, sånn, på prikken. Akkurat der, sånn. Helt perfekt. Det klarer du hvis du øver deg litt. Og så bytter du til molotoven, for da skal du kaste rett inn i veggen der. Nå er det viktig at du skal løpe i den molotoven, så skal du line opp helt på hjørnet med smoken din. Du mister litt liv av det, men det er det verdt, altså. Sikter du på ledningen der, sånn kaster du, og så ser du den. Se hvor perfekt den lander bunnen med. Der lander den hver gang, altså. Hver gang så lander den akkurat der, sånn. Og det er jo helt perfekt. For da ser du, og tenker du liksom, motstanderen igjen kommer ut, skal drepe deg toppen mitt. Han har ikke sjans, vet du. Han har ikke sjans til å se deg. Og det går fint, for da trekker han opp lower dark. Og den funker hver gang, gutta. Jeg skal ta den en gang til for dere, sånn at dere skjønner hvor effektiv den er. Ikke sant, da må vi ha en ny smoke, og en ny molotov, viktig. Løper langen, faker, ha i tankegangen din at du skal løpe lang. Tenk at du skal løpe lang, men så hopper du på bilen i siste sekund, det er veldig viktig. Opp på kassene, ned på tønna, se hvor flink jeg er, jeg har gjort det flere ganger da, jeg har øvd meg. Inn bort til den prikken der, I'm a terrorist. M249 fram, tuppen av gunneren der, sånn, molotov, push, løp til molotoven, stell deg på, akkurat på kanten, opp på ledningen, der, sånn. Altså, helt perfekt, vet du, helt perfekt. Da kan du gjøre hva du vil etter det, altså, runden er, den er basically vunnet her, sånn, altså, når du har fått av den smoken. Det er en fin smoke. Jeg kaller den Landor Bottom Smoke Mid. Håper dere liker den. Og så kommer det kanskje nye smoke guides etter hvert. Jeg driver og øver meg på et par andre. Ok, vi snakkes.